Stavanger, the most beautiful city in Norway. Dagen starter bra i Stavanger, men det vil jo dessverre skye til i løpet av dagen. Og i morgen blir det helt overskyet, men regnen kommer den i hvert fall ikke. Temperaturen er ikke akkurat sånn helt sommerlig. Vi får håpe at det snart kommer sommer til Stavanger. Folk der har virkelig fortjent det. Det er Spania som får den største varmen, som dere ser. Dere kunne godt fått 10 grader ifra oss i Merida til Stavanger i dag. Det hadde ikke skadet oss en plass. Ha en riktig god lørdag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøre. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Det begynner å stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk! He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.